Hva dette? Dette en løve. Hvilken farge løven? Løven gul. Hva dette? Dette en manke. Har løven på seg fottøy? Ja, løven har på seg sko. Hvilken farge skoene? Skoene røde. Hva dette? Dette skolisser. Hvilken farge skolissene? Skolissene svarte. Har løven på seg svarte sko med røde skolisser? Nei, løven har på seg røde sko med svarte skolisser. Løven har ikke på seg svarte sko med røde skolisser. Løven har på seg røde sko med svarte skolisser. Hvor mange sko har løven på seg? Løven har på seg fire sko. Skolissene knyttet? Ja, skolissene knyttet. Disse skolissene knyttet? Ja, disse skolissene knyttet. Disse skolissene knyttet? Nei, disse skolissene knyttet opp. Disse skolissene ikke knyttet. Disse skolissene knyttet opp. Hva dette? Dette en jente. Hva har jenta på hodet? Jenta har en rød lue på hodet. Hva dette? Dette en t-skjorte. T-skjorta grønn eller blå? T-skjorta grønn. Hva dette? Dette en bukse. Hvilken farge buksa? Buksa hvit. Buksa prikkete eller stripete? Buksa stripete. Hvilken farge stripene? Stripene blå. Hva har jenta på seg? Jenta har på seg en rød lue, en grønn t-skjorte og en hvit bukse med blå striper. Hva holder jenta? Jenta holder skolissene til løven. Dette en gutt eller en jente? Dette en gutt. Buksa til gutten prikkete eller stripete? Buksa til gutten prikkete. Hva dette? Dette en kam. Hvilken farge kammen? Kammen svart. Holder gutten en rød kam? Nei, gutten holder en svart kam. Gutten holder ikke en rød kam. Gutten holder en svart kam. Sitter gutten eller står gutten? Gutten står. Hvor står gutten? Gutten står på ryggen til løven. Står jenta? Nei. Jenta sitter på kne. Jenta står ikke. Jenta sitter på kne. Hva gjør jenta? Jenta knytter skolissene til løven. Hva gjør gutten? Gutten kammer manken til løven. Dette en gul løve. Dette manken til løven. Løven har på seg røde sko
med svarte skolisser. Dette en jente. Jenta har på seg en rød lue, en grønn t-skjorte og en hvit bukse med blå striper. Jenta holder skolissene til løven. Dette en gutt. Gutten har på seg en rød lue, en grønn t-skjorte og en hvit bukse med blå prikker. Gutten holder en svart kam. Gutten står på ryggen til løven. Disse skolissene knytta opp. Disse skolissene knytta. Jenta sitter på kne og knytter skolissene til løven. Gutten kammer manken til løven.